Da skal vi komme med et par tips på det her med personsøk når du for eksempel skal legge til en deltaker på et kurs. Jeg skal arrangere klubbens styrearbeid i praksis på Brygga, og jeg skal legge til deltakerne. Da er det greit å ha et par knep på lur. Vi går inn på kurspåmelding og ser at vi kan søke på fornavn, etternavn, e-post og mobil. Og så er det greit å vite om denne knappen her, søk i deler av navnet. Dersom den er på, så trenger ikke å være helt nøyaktig når du skriver. Men dersom den er tatt vekk, så er det da et eksakt søk som blir utført. For eksempel hvis jeg skal legge til en som heter D, og jeg husker ikke helt hva den heter, men det er et eller annet på D. Og så er det døkt etter navnet, det husker jeg. Så jeg nå trykker på søk, så får jeg ingen treff, og det er jo rett og slett for at her er ingen som heter D-døkk. Det kan jeg da, er at jeg kan skrive inn et prosenttegn, og det jeg forteller til systemet da, er at her skal jeg søke på D, et eller annet døkk. Altså fornavnet begynner på D, og så er det et eller annet mer. Trykker jeg på søk, så får jeg da opp en del treff her. Og samme på etternavn for eksempel, kunne jeg jo brukt prosent, og jeg kunne brukt prosenttegnet foran det, for jeg vet at en D inni der er en plass. Men jeg kan jo også, i stedet for å bruke prosenttegnet, selvfølgelig bare trykke på søk i deler av navnet, trykk på søk, og vips, så får jeg de samme treffene. Dersom det fortsatt er sånn at jeg ikke får treffene mine her, så kan det være flere årsaker til det. Det ene kan være at personen ikke finnes i ditt organisasjonsledd. Det kan være at personen ikke har tilstrekkelige funksjoner til å bli meldt på et kurs. Da må man kontakte support. Og så må jo selvfølgelig du som skal legge til disse personene her, ha tilgang til å søke blant personer i ditt eget og underliggende organisasjonsledd.